Det var en gang en historie om de tre bukkene og det ene trollet ved broen. Nå skal vi se hva som skjer, hvordan de gikk på beite. Thank you very much. Boop, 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 boop. Hvem det som tramper på min bro? Det meg, han Jan Thomas. Jeg skal opp til Sæters for å sniffe litt kokain. Nå kommer jeg og tar det. Ja, kom igjen da, pussy! Hvem det som tramper på min bro? It is me, Stalin. I have come to capture motherland. Ah, yes, I'm gonna take you down. Try me, comrade. Fair enough. Hvem det som tramper på min bro? Den største bukken av bruse! Nå kommer jeg til deg! Nei! Som man kan se, de tre bukkene gikk på beite, trollet ble beseiret, og nå til Askelandens eventyr.